I dag skal jeg vise dere hvordan man sover komfortabelt og godt i hengekøye. Nå er hengekøya ferdig satt opp. Om du lurer på hvordan du setter opp en hengekøye, så har vi en egen video på det på kanalen vår. Det vi skal ta for oss nå er hvordan du ligger godt og holder varmen gjennom natta. Det du trenger for å holde deg god og varm og ligge godt gjennom natta, det er et liggeunderlag. Det kan være alt fra et vanlig tradisjonelt skumunderlag som du ruller eller bretter ut i hengekøya, eller et oppblåsbart tett. Og sovepose etter forholdene. Måten vi har bygd opp her er at vi har et skumunderlag i bunn med et oppblåsbart underlag på toppen som gir ekstra komfort. Så legger vi soveposen oppå dette. Underlaget vi har i denne hengekøya er spesielt laget til hengekøye. Da underlaget har disse armene på siden som festes opp på det flatterende stoffet på hengekøya, sånn at liggegrunnlaget ikke sklir ut av hengekøya når du sover. Det går også helt fint an å bruke et slikt underlag eller hvilket som helst andre liggeunderlag. Anbefaler å bruke et skumunderlag under dette for å ikke minst ha bedre isolasjon, men også å skape friksjon slik at underlaget ikke forsvinner ut av køya gjennom natta. Skumunderlaget vi har brukt her er et enkelt tynt liggeunderlag fra Thermarest som du bare bretter sammen. Slik. Du kan bruke som sagt hva som helst av slike underlag. Det funker veldig bra. Klassisk og enkelt. Lurer du mer på liggeunderlag, så har vi en video som forklarer det mer på kanalen vår. Om du er usikker på valget av sovepose, så har vi en egen video som beskriver det godt på kanalen vår, som du kan ta en titt på. Utenom det så ønsker jeg deg riktig god tur. Om du likte denne videoen, så trykk gjerne en tommel opp. Og hvis du vil ha mer innhold fra oss på skjermen din, så abonner gjerne på kanalen.